Velkommen tilbake til Kanskje vi gjennomfører. Yay, morgen morgen. Hva er det vi prøver å gjennomføre akkurat nå, Mathis? Fighten, første bossfighten i Metal Gear Solid Twin Snakes med Revolver Ocelot. Revolver Ocelot, som jeg i forrige episode siterte hele manuset til, og det var litt artig. Jeg synes du fortjener en liten premie. Ok, hva skal jeg få? Du får en fistbump mens du er midfight. Åh, steike. Åh, jeg klarte det. Jeg klarte det. Nice. Du bare imponerer meg mer og mer. Det er jo også den kjedeligste fighten i historien, da, fordi du blir en jævla sitt. Ja, ja. Det som er litt funny her, er at når jeg var liten, så kunne jeg ikke løpe og sikte samtidig. Det kunne ikke jeg. Det som er litt artig, det er at du kan jo det igjen her nå, men jeg kunne det ikke. Fordi den måten jeg slo den på før, når jeg var liten, var at jeg sto stille sånn. Og bare ventet på den. Og så måtte den komme rundt et hjørne, så er skjøyten. Ja. Det som er litt fint er at du kan jo bare gjøre sånn. Du kan bare løpe og sikte samtidig. Du kan det igjen her nå? Ja, ja, det kan du, men det er ikke en sånn ting som vi er veldig godt lært opp. Nei. Det som er litt artig her er at... Artig og artig. Du kan bare gjøre sånn. Au. De her trådene her, ja. Hvis du kommer bort til de, så sprenger all C4-en, yes. Og alle dør, og verden går til helvete. Og det vil ingen. Så ikke kommer til de. De her kommer bort i sånn... Pro-tip. Hold dere unna bassstrengene, eller hva faen vi kalte det for noe. Ja, hold dere unna bassstrengene. Ammokanten til Ocelot, ser dere der. Ja, på toppen av midten av skjermen. På toppen av midten av skjermen. Og jeg mener å huske at når jeg spilte det her, måten, taktikken jeg brukte, var å vente til han var tom for skudd. For da står han jo litt, han står litt grann stille og reloader. Ja. Men det her er jo helt lettis i forhold til hvordan jeg gjør det, da. Ja. Du er jo på ham hele tiden. Ja. Han er en veldig, han er en kjempeenkel boss. Bare, ja, hvis du gjør det på den måten her, selvfølgelig. Det er jo den mest ridiculous bossfighten i historien. Det er skikkelig dumt, egentlig. Det er det. Det her er jo helt, det her er jo veldig, veldig lettis. Det er det. Det her er en faktisk bossfight i et spill. Ja, det er det. Det er det. Og det, jeg vil jo også tro at det egentlig fungerer som en mer en tutorial enn en seriøs bossfight. Ja. På mange måter, da. Ja, fordi du dreper den jo ikke. Nei. Her? Altså, nei. Du gjør ikke det. Du dreper den. Altså, Oslo dør aldri. Han er med i alle jævla Metal Gear Solid-spill, og han klarer aldri å dø. Men der klarte vi den. High five! Sweet. Så det er jo tøft. Det er jo tøft. You're pretty good. Fun fact, you're pretty good, er det siste Ocelot sier før han dør. Ja, men så han... Før han dør i Metal Gear Solid 4, det er det siste han sier, you're pretty good. Men sa ikke du nettopp at han aldri dør? Nei, men altså, liksom, som en metaforisk... Okay, ja. Det er jævlig vanskelig å drepe han. Ja, men det han også tåler, er dette her. Miste hånda si, ja. Miste hånda si. Mm-hmm. Og han bare... What? Det var akkurat det jeg hadde sagt da, hvis jeg hadde mistet hånda mi. What? Men den, ja. Oi, oi, oi. What's going on? Hva skjer nå, Mathis? Nå skjer at nå kommer det en usynlig mann. Nå kommer Sputnik, og så lager han helvete for oss. Nei, det er en ting som må nevnes her. Han her er så jævlig kul. Til og med en kompis av meg, han som bor under meg, Kristoffer. Han likte ikke Metal Gear Solid når han var liten. Men det var en ting han digget, og det var han her. Motherfuckings ninja. Motherfuckings cyborg ninja, Grey Fox, Frank Jaeger. Han er badass. Han er drittøff. Og så er han clean gæren. Han er clean fuckings crazy. Han er helt mad. Men han er badass. Han er, ja, altså, han der lekte jeg hele tiden, når jeg var liten. Jeg lekte ninja konstant. Hvis jeg husker riktig, så er det sånn at du kan spille gjennom Metal Gear Solid på easy og hard. Ja. Og... Jeg vet ikke hva som måtte til, men det er et eller annet med at du fullfører det første gang, og så fullfører du det andre gang, og så unlocker du muligheten til å spille med ninjan som karakter. Nesten. Gjennom spillet. Du er nesten korrekt. Okay. Du kan ikke spille som ninja i Metal Gear Solid, men i Metal Gear Solid Special Missions, Special Missions er det, ja. Så kan du spille gjennom en som et oppdrag, som fem forskjellige oppdrag. Stemmer. Da styrer du han med sverdet og hele pakka, og det var drittøft. Ja. Det er en badass karakter, altså. Det er det, og Erge, altså, det er den kuleste karakteren på mange måter, for den er så jævlig mystisk. Sånn som her, så får han liksom hjerteinfark og klikker og... Ja, så er han så jævla uforutsigbar. Du vet liksom ikke hvor du har han, men han er egentlig på laget ditt, men så er han egentlig ikke det. Ja. Likevel, ja. Altså, han er så jævla all over the place, da. Ja,
Og en ting må nevnes, grunnen til, altså en av de største forskjellene med, mellom Twin Snakes og Metal Gear Solid 1 originalen er regien på cutscenes. Ja. Dette er så, slow-mo. Det er veldig mange sånne action-ting her, og det morsomste kommer, her er den artig igjen. Det er veldig mye sånne Hollywood-virkemidler da, og den artigste kommer nå. Dette er det kuleste en person noen gang har gjort. Ok, jeg følger med. Hopper opp, skjærer i taket, taket detter jævla ned. Hæ? Og hva gjør nå? Jo, Ronaldo Brassenberg. Gud! Wow! Der har du på en måte den store forskjellen i Twin Snakes da. At regien på cutscenes er Hollywood as fuck. Ja, jeg ser det nå. Jeg ser det. Altså, jeg husker jo at det var cutscenes igjen her nå. Men det her er så jævlig over the top da. Det er det. Og dette er bare the tip of the iceberg. Du kan glede deg. Ja, men jeg gjør det. Ja, ja, det er bra. jeg gleder meg til å bare komme hit i dag. Ja. Så det blir bra. Vi skipper cutscene. Her er det minst 20 minutter, ja. Så dette gidder vi ikke. Vi kan oppsummere det. Husker du hva som vi sagt her? Nei, ikke det. Nei. Det Kenneth Baker prater om her er at han prater, dette er basically en sånn moralpreken, om at den virkelige verden, altså vår verden, ikke spillverden, er veldig dårlig på å kvitte seg med atomavfall. Ja. Og så prater han rett og slett om, ja, det er moralpreken på hvorfor vi bruker så mye atomkraft, og hvordan det påvirker miljøet. Og ja, men jeg vil faktisk tørre å påstå at nesten hele det spillet her, litt sånn i bakkant, er en kommentar til nettopp det. Hvert eneste Metal Gear spill er en sosial kommentar. Det er det? Ja, ja, hvert eneste. Altså, hvert spill har vært sitt tema. Dette her handler i stor grad om atomvåpen og miljø, ja. Men også arv og miljø, som vi pratet om tidligere. Ja. Dette at Solid Snake er da en klone, han de styrer, er en klone av Big Boss, og at han på en måte er kodet til å være en soldat og kald jævel, men hvordan miljøet og hans venner påvirker han til å bli annerledes. Jeg forstår. Så da, dette er egentlig kommentar på arv og miljø. Jeg synes det er litt kult det, når de liksom får til det på en måte som ikke er sånn, føles ut som det blir tredd nedover hersen på deg. Absolutt ikke, det blir aldri tredd ned. Det er så veldig sånn subtilt i bakgrunnen da. Og det er cool. Now he's dead too. Så det vi ikke fikk se nå var at Kenneth Breaker døde han også. Hva døde han av? Et hjerteinfarkt, akkurat som Donald Anderson. Jeg ser et mønster her. Ja, så dette er litt rart da. Ja. Så nå er det to personer som vi har blitt leid inn for å redde, har deva foran øya på oss. Og det har skjedd i løpet av veldig kort tid. Det har skjedd på veldig kort tid. Så jeg vil ikke si mission failed, men... Fission mailed som var det. Vet hva det kommer av forresten? Fission mailed? Nei. Det er i toeren. I toeren så driver de også og bryter den fjerne veggen i en god del. Og på slutten, på en måte kodeken din har fått et virus, så går skjermen inn i game over screen. What? Og så står det fission made i stedet for mission fail. Det tuller med meg. Nei, det er helt sant. Ok, så det er en ting som kanskje er litt kjipt da, med tanke på at jeg har tatt den stansen jeg har tatt på det her med å ikke spille konsolspill. Ja. Jeg har jo mine egne grunner til det. Jeg trenger ikke å lange så veldig mye ut om det, men da går jeg jo glipp av en del da. Du går glipp av veldig mye, ja. Og så klart det, du har jo noen konsol-eksklusive spill som man går glipp av. Men ja. That's life, yo, det er det. Men kan du forklare litt sånn, klarer du å kortfatte deg? Ikke at du må. Nei, jeg kan prøve å holde det så kort som overhovedet mulig. Nice. Hva skal jeg si da, uten å høres for pretensiøs og teit ut? Det ene er vel det at det koster en del penger versus PC. På PC så har du også muligheten til å modde veldig mye. Det har du ikke nødvendigvis på et konsol. Altså, du blir veldig lukka i den konsolen, og i det miljøet den konsolen er i. Og så er det sånn, jeg liker ikke veldig den der med konsol-eksklusive titler. Det synes jeg er en kjip ting. Det synes jeg er kjipt, ja. Og da kjenner jeg at jeg setter meg litt sånn på bakbeina. Da er det sånn, da skal jeg i hvert fall ikke kjøpe det jævla konsolet deres, fordi dere har det spillet eksklusivt der. Altså, dere får ikke meg til å kjøpe det konsolet. Hvis det kommer en titel som er PC-eksklusiv, ja. Nekter du å kjøpe det på PC da? Men det...
eller? Det er jo ganske mange PC-eksklusive spill, men de... Ja. Godt spørsmål, Mathis. Ja, fordi siden du har en såpass spesiell stance på konsol, ja. Gjelder den også på PC? Den nå, nå arresterer du meg som bare faen her. Jeg har ikke noe godt svar til det. men hovedsakelig så er det muligheten for å modde, og det at konsol koster ganske mye. Mm. Og når du kjøper et konsol og kjøper en drøss med spill til det, så er du låst til det konsolet, og så kommer det et nytt konsol. En ny generasjon, for eksempel. Og da er det kanskje ikke selvsigende at de tidligere spillene kommer til å fungere på den nye konsolet. Det er veldig sant. Det er veldig sant. Og det synes jeg er litt kjipt, da. For da, la oss si at det konsolet blir ødelagt. Ok, da, hva faen gjør du da? Med den haugen av spill du har som bare fungerer til den ene maskinen. Så ja, nei, jeg vet ikke om jeg skal snakke så veldig mye mer om det, fordi jeg bare spiller PC-spill. Fordi du liker det? Fordi jeg liker det, jeg synes det er mer praktisk. Du synes jo konsolen er mer praktisk, fordi du plugger i ting, og det bare funker. Det funker med en gang. Det er veldig plug and play. Det er veldig plug and play. Og den kan jeg forstå veldig, veldig godt. Ja, men jeg vet ikke, jeg synes det bare er behagelig liksom, å ha en ting som funker off the bat, liksom. Jeg synes det er veldig ding. Ja. Jeg synes det. Vet du hva som funker veldig bra? Det funker veldig bra å fortsette episoder. Ja, absolutt. La oss runde nå, og så kan vi fortsette å prate random shmandom stuff, ja. I neste episode av Kanskje vi gjennomfører. Ha det bra! Hei ho! Tusen hjertelig takk for at du sjekket ut dagens episode av Kanskje jeg gjennomfører. Legg gjerne igjen en like på videoen eller en kommentar. Del gjerne videoen med vennene dine så flere får vite om Kanskje gjennomfører. Og hvis du ikke har abonnert på kanalen, så synes jeg det er veldig fint hvis du gjør det.